Der så det aldeles mørkt ut. Hallo? Er det noen soldat som bor her? Plutselig steg soldaten opp fra en luke i gulvet. Hei! Er du soldaten som mater musene, og som de sendte meg til? Ja, det er det nok. Men du ser veldig trist ut til å være en soldat. Jeg er trist, for jeg har mistet mitt hjerte. Og jeg har lett og lett, men finner ikke det igjen. Hvor er du, mitt hjerte? Kom til meg nå. Jeg ville blitt glad. Tra-la-la-la. Jeg forstår at du er trist, for at du har mistet hjertet ditt. Men du har ikke tilfeldigvis sett en prinsesse gå forbi?